Det skal du si nå. Jeg vet ikke, det, jeg bare, det, jeg føler det mye rart. Ok, det helt bra tegning. Okay. Klar? Ok, ferdig. Nei, kanin! Det ikke så langt unna rødt hjerte. Det ganske langt unna. Kanin? Ja. Er det som blir søt og fluffy? Sånn som deg? Aldri brukt. Det nok meg, ja. Ja, det det. Altså, du... Hva skal du si nå? Jeg vet ikke, det, jeg bare, det, jeg føler det mye rart. Kan du nevne de fire spørsmålene? Hvem baby? Er hun bare søt og som babe? Ikke skriv baby. Ok. Det ikke skriv baby. Det er alle andre. Da skriver jeg... Jeg tar bort utropstegn, for jeg har ikke så sikker. Ok. Er du klar? Ja, ok. Og... Da er vi ferdig. Bra. Ok. Sport. Mm. Jeg tenkte at du ville bli fornøyd med det svaret, så da tok jeg det. Jeg tenkte ginger spice, ja, for jeg synes det var et morsomt navn. Ginger spice. Og så virker den liksom spicy og kul. Det vil heller være det enn Porsche, hvertfall. Ja, jeg tenkte at jeg ikke skulle skrive scary. Det er ikke noe scary spice. Men jo, det er det ikke, da. Nei. Det kan være at jeg er litt sånn for klisjé nå. Ja, det kan godt. Men kan være at det er riktig. Men det kan være at det er riktig. Ja. Ok. Ok? Mm. Da er jeg ferdig. Men det er bare den nye greia hans. Jeg bare liker det. Nå danser vi i kjole. Ja, ja. Den der androgyne greien og ny musikken hans. Jeg synes det er dritkult. Mm. Ja. Ok. Ferdig. Fordi jeg er ikke så konkurransemenneske. Nei, ikke heller. Jeg gidder ikke å vedde om ting. Nei. Heller. Jeg føler ikke du er det heller, men jeg tenkte kanskje du har drevet noe sport eller noe. Jo, men jeg har spilt fotball. Ja, ok. Der kommer du. Når du så det. Jo, jeg har spilt fotball. Men når det er lagsport, så synes jeg det er veldig gøy. Men om det er... Sånn en og en, jeg kunne ikke brydde meg mindre, liksom. Jeg blir ikke sint, bare på lillebroren min. Da blir jeg faktisk forbanna, hvis han vinner. Så du har mye mer konkurranseinstinkt enn det du... Ja. Ferdig? Jeg synes du var flink, jeg synes det var gøy. Jeg hadde lyst til å ha mer spørsmål. Ja, det var veldig gøy.